en sommerdag kom datteren løpende som gal. Og hun sa, mamma, her er brev til deg fra tilsynet for høy moral. Og i brevet sto fru Jonsen, de fostrer dårlig dotter, dykka sjøl. De har alt for korte skjørt, og det sies at i stund de drikker øl. Møte, det er nå i kveld i bedehusets sal. Vi må ta dotter, dykk er frådig, kilsing til syne for høg moral. Klokken syv den samme kvelden startet møte, og med ett så smalt en dør.